Her har vi et assortert utvalg med felttannbørsta. Du får velge deg ut en, så skal du få prøve en. Få se på tannstillinga di. Skikkelig. Flekk tenner. Velg deg en farge. Gul. Den er brukt bare 3 år før deg. Det er vel 3 eller 4 soldater som har brukt det. Du kan godt se i speilet der. Det kan du godt gjøre. Ja. Litt kjappere. Du har ikke god tid i felten, ikke sant? Du sitter i skyttegrav og venter på fi. Det må gå enda fortere. Flott, Larsen. Du kan også ta barten. Det går i samme slengen. Pusse barten. Barten. Ja, barten. Puss den. Pusse. Barten. Her. Det er en bart. Pusse. Spytt ut. Og nesen. Nesen. Ta nesen i samme. Opp i nesen. Opp i nesen, og så vrir du rundt en gang. Der, se det spillet. Der, ja. Og andre nesebor. Flott, Larsen. Flott. Kjempebra. Spytt ut der. Synes du den passer? Jeg lager en del flylyder, og du skal prøve å kjenne igjen, sant? Hvilket fly? På med på... Og så lager jeg... Jager. Hvilken jager? F-16. Hvis det ikke er F-16, så er det... F-14. Vet jeg ikke. Prøv. F-14 er nemlig rett. Bombefly. Ja, korrekt. Har du vært i fly tidligere? Ja, bror, jeg har kjørt fly en gang. Har du kjørt fly? Nei, ikke kjørt, altså, men sitter på fly. Ja, men altså, om du har kjørt eller sitter på, det er to forskjellige ting. Nei, ikke kjørt. Ah! Oi. Ja. Har du flyskrekk? Nei. Nei. Det var en 7, 8, 9 på den. Nå! Ja. Kan du vinke til kameraet inn i det speilet du holdt på å pusse tenner ned? Ja. Du har vært med på skjult kamera. Ja, merker det. Nu, BGT altså. Nå skal vi ta dem. Ja, vær så god. Trøste meg? Hva? Får du? Hvor fra du? Jo, god dag. Jeg kommer fra Trondheim. Gjør du det? Ja. Får du? Nei, jeg får ikke. Jeg må jo prøve å jobbe her, ja. Ja. Det var bare nye å sjekke av strømmen. Får du det? Ja. Nei, jeg skal bare se det. Ja. Skal vi se. Får du? Nei da, jeg bare ser. Ja! Gud! Unnskyld. Var det? Ja. Hvordan gikk det? Det gikk bra. Det gikk bra? Ja. Det er et restparti vi har fått på fletten. Skulle du ha den? Skulle du ha den? Nei, vel. Da var det noen andre der. Unnskyld. Ja, ok. Ja. Ja, vær så god. Vær så god. Ja! Hva? Så ser dere en sånn stenking i kleskapet til mora si, for han var bare baby som gjemmet seg på klesforretningene og sånt. Og det ser dere der også, så kikker dere, så er det tilsvarende i det, ser dere også. Ja. Vi vil gjerne at vi skal teste om du skal ha AG1, 2 eller... Vent litt. Når du ser et flagg, hva gjør du da? Det norske flagget. Da går du opp i rett og sier, giv alt! Altid, er det forstått?
Jeg tørker deg grisen, ja. Er det forstått? Greit. Da kan du komme... Giv akt! Da kan du komme hit, og så legger du albuen, den høyre albuen din ned der, og så skal vi måle den høyre albuen. Sånn, ja. Og så måler vi der. I forhold til lengden på, og det på en, er det? Giv akt! Det har ikke vært noe problem med at folk har prøvd seg inn på kaserna eller inn på rommet, altså noen som ikke hører til der i det hele tatt. Nei. Hva gjør du nå? Hva gjør du når flagget er bak? Giv! Ja. Giv! Giv akt! Fint. Greit. Da skal vi for å ha til enhver tid ha kontroll med hvor du befinner deg i lende. Da får du utdelt en del sondre. Du kan holde opp hendene din fram hit. Ta imot her, begge hendene. Pass på at du ikke dekker med noen. Ta opp den med en gang. Flott. Supert. De hører deg til. Du kan holde dem. Og så skal vi straks tre av her. Fint. Det er en fin hilsen. Og så hilser du ut med andre hånda. Straks. Nei. Jeg skjønte. Prøv å ta opp dem med en gang. Jo, hei igjen. Ja, det var bakke og sted. Altså, det som vi gjør når det er mange soldater som kommer inn på førstegangstjeneste, det er jo det at vi får en del opphopning av virus og andre ting, som vi må være litt observant på. Litt øyeblikk nå, bakke oss. Bakke. Ja, Olderbekk. Fint det. Ja, hei. Ja, hva var navnet ditt igjen nå? Bakken. Bakken, det. Ja. Ja. Du har ikke noe problem med slimmingene eller noe? Nei. Som ikke, ingenting? Nei. Du kan ta den her, og så sier du A. Ah. Ta telefonen her, bare så får jeg høre mens det er så mye telefonen her. Mm. Ja. Bare si A. A. Ned. Ned med tunga. Helt bak. Helt. Lenge. Ja? Ja? A. A. Ja, hei. A. Si høyt A. A. Ja, brenn av dem. Litt tilbake. Helt tilbake. Bøye ned så jeg ser godt ned. A. Si Allah. A. A. Ja. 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 Alarm, ser du. A. Hold inn, og så sier du A. Og så B mens munnen er opp. B. B. Med åpen munn. E. E. Og så kan du bare fortsette gap, du. Ja. Gap helt opp. Og så held tunga fram. Hold den. Hei! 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 Så bøyer du deg fremover mot meg. Helt fremover. Fles! Fles! Ja! Fles! Der, og så kikker du bak dit. Se på meg nå. Vi er ferdig med den øvelsen her. Der. Kikker du, du kan jo inn med tunga. Det ser så forferdelig dumt ut at du sitter med tunga ut sånn. Ja!